President, i gårsdagens Dagblad så uttaler SVs leder om et forslag om å innføre en finansskatt på 9 milliarder kroner med følgende begrunnelse at både Arbeiderpartiet og Senterpartiet har signalisert en positiv holdning til finansskatt. President, han går videre og skryter at dette grepet, ser Lysbakken, liggende det regjeringen nylig gjorde ved å øke beskatningen av oljesektoren. President, Høyre har gjennom noen uker nå vært på jakt etter hvem som skal betale mer når andre skal betale mindre i skatt. Så da har finansministeren en mulighet. Kan finansministeren, president, garantere at regjeringen i slutten resten av sin periode nå, men også dersom mot formodning regjeringen skulle bli gjenvalgt, at finansskatt ikke kommer til å bli innført i Norge i fremtiden? Statsråd Johnsen. Ærede president, innledningsvis så er det jo slik at det foregår et arbeid internasjonalt med en finansskatt, og det Norge har sagt er at vi støtter det internasjonale initiativet som da skjer, men det vi også har understreket er at det er, dersom det skjer, så at det også er viktig at det innføres i mange land samtidig. Det er det internasjonale bildet. Så er det slik at skatteløftet, president, står fast. Det betyr at det er skattenivå fra 2004 som gjelder, og det vil vi også legge til grunn i en ny rød-grønn regjering. Det tredje vil si, president, er at i stortingsproppen om skatt for 2013, på side 215-217, så omtalte vi en utredning av en aktivitetsskatt for finansnæringen som et alternativ til en ordinær merverdiavgift, ærede president. Det er et komplisert område å begi seg inn i. Vi kommer tilbake til dette. Og dette er regjeringens politikk. Derom er det ingen tvil, ærede president.